Hei, og velkommen til Telenors IoT-webinar. Mitt navn er Jon Petter Andersen. Jeg er IoT Party Manager for Managed IoT Cloud, men også våre økosystempartnere. IoT handler om å optimalisere og automatisere eksisterende forretningsprosesser, men også hvordan man kan skape nye forretningsmuligheter med IoT. I dag skal vi fortelle dere noe om hvordan dere kan ta i bruk og inspirere dere til å ta i bruk vår MIC-plattform. MIC er vår Managed IoT Cloud, som er en IoT-skybasert plattform. Vi håper at dette webinaret absolutt skal inspirere dere til å komme raskere i gang med IoT, men også at vi skal være deres foretrukne digitaliseringspartner på IoT. Avslutningsvis kommer vi til å ha en kort quiz, der vi kommer til å lodde ut en Nordic Semiconductor proto-device. Den er ganske spennende i utgangspunktet, for det er en proto-device med en rekke ulike sensorer, med blant annet temperatur, luftfuktighet, GPS, lys og akselerometer. Så det er viktig å følge godt med gjennom presentasjonen, sånn at dere klarer å svare riktig på quizen avslutningsvis. Yes, vi har en fantastisk agenda for dere. Først så tar vi dere gjennom Telenor og en kort status fra vår side på IoT. Videre informerer vi litt om vår connectivity offering på IoT, og der vi på en måte kommer fra. Så går vi videre ned i dybden på vår Managed IoT, eller vår MIC-plattform. Før vi kommer til å vise noen ulike use caser, men også fortelle litt om vår Start IoT offering, som man på en måte kan benytte allerede i dag. Sånn, kort om oss. Som dere kjenner til, så har vi jo gjort blant annet et oppkjøp i Finland av DNA. Men fra det gamle vi kommer fra, så har vi vært med hele tiden på å hjelpe alt fra biler til sauer og så videre, og få kommunikasjon og kommunisere via en plattform. Så i dag så er vi nummer én i Norden, men vi har også ganske godt footprint globalt når det kommer til antall connecta devices der ute med våre SIM-kort. De har lagt mye av grunnlaget til hvorfor vi har introdusert en MIC-plattform og en IoT-plattform. Det er basert på våre kunder og partners tilbakemeldinger og behov. Videre så er vi også utrolig stolte av å være, som dere kan se oppe i høyre hjørne her, der på en måte er lederne innenfor Managed IoT Connectivity. Telenor er selvfølgelig utrolig stolte av at den kompetansen vi har, men også det harde arbeidet vi har gjort. At vi nå også er anerkjent av Gartner som en av lederne innenfor de Magic Quadrants. Men det er utrolig viktig for oss at dere kjenner til hva vi gjør innenfor IoT, men ikke minst hvor vi er avhengig av partnere. Telenors rolle har til enhver tid vært å levere markedets beste connectivity, både lokalt, men også globalt. Men vi kommer også til å fortelle mer om hvorfor vi tar ut en IoT-plattform i dag. Men ikke minst at vi er avhengig av et partnerøkosystem som faktisk kan fylle de kompetanseområdene der vi ikke er sterke, rett og slett. Så hvis vi ser litt kort, så handler dette partnerøkosystemet om at det fokuserer på tre elementer. Nummer én handler om at hardware-partnere. Det betyr at vi skal sørge for at dere har muligheten til og tilgjengelighet hos våre partnere til å få markedets beste sensor- og hardware-løsninger. Det er for at dere enklere skal bygge en hel ende-til-ende-løsningen, men at vi også skal sørge for at vårt partnernettverk kommer i direkte dialog med dere. Videre så er det utrolig viktig å fokusere på å ha spisskompetanse på applikasjonsutvikling og på systemintegratører. Det er viktig for oss å tilegne applikasjonsutviklere spisskompetanse på vår MIC-plattform, men også at vi har de beste systemintegratørene som kan sette sammen det her i hele ende-til-ende-løsninger og levere til deg som kunde om det er det du egentlig ønsker.
Sånn at vi sammen kan skape den kundeverdien til sluttkunden som vi ønsker å levere sammen med dere. Vår strategi handler til enhver tid om at vi skal levere de beste connectivity, men også de nærliggende VAS-tjenestene til connectivity, for at du som kunde skal kunne vokse lokalt, men også internasjonalt. Derfor er det utrolig viktig for oss også å bygge det mest ledende partnerøkosystemet, både lokalt, men også globalt, sånn at vi har sammen med våre partnere kan tilegne deg kompetanse gjennom hele ende-til-ende-løsningen og sørge for at du kan starte veldig smått, men også skalere for raskt. Når det kommer til vår Managed IoT Cloud, så er det en IoT-skyplattform som vi har tatt ut. Dette har vi gjort på bakgrunn av forespørsel fra både våre kunder, men også våre partnere. Og det handler om noen utfordringer de ser må faktisk komme i gang med IoT i dag. Blant annet så er noe av den største utfordringen er at det koster utrolig mye å investere, men ikke minst finne riktig kompetanse når det gjelder å utvikle en IoT Cloud-plattform fra dag 1. Så med det så kommer vi til å gå litt mer i dybden og informere litt om vår MIC-plattform. Så med det så ønsker jeg å introdusere vår nye Head of MIC, som er Mette Kristine Kanestrøm. Tusen takk, Jon Petter. Telenor har jo allerede tilkoblet 16 millioner ting rundt omkring i verden. Vi har sporet sauer, reinsdyr og hunder. Vi har koblet til biler, elladere og trygghetsalarmer og elsykler og mer over mobilnettet. Og dette er jo bare en brøkdel av sensorer og ting som vil kobles opp til internett i årene som kommer. Som Jon Petter sa, Managed IoT Cloud er en IoT-skyplattform der du kan lagre og visualisere data fra dine sensorer. Og med Managed IoT Cloud så mener vi tilbyr en tjeneste som forenkler oppkobling av ting av sensorer og lagring og presentasjon av data på en sikker måte, og dermed skaper jo det verdi for kunden. Og dette vil dere få mer innsikt i litt senere. Tuva Bredesen, vår IoT-ekspert, skal gi dere eksempler på hvordan partnere og kunder har utviklet verdifulle tjenester til sluttkunden på MIC. Så da vil dere få litt mer innsikt i verdien. Men først så ønsker jeg å gi deg en liten teknisk introduksjon til vår skyplattform MIC. Som dere ser på det bildet her, så har jeg listet opp en del ulike konnektivitetsbærere. Telenor leverer flere av disse, men det som er unikt med MIC, det er at denne skyplattformen er uavhengig av underliggende bærer. Så det betyr, hvis du har en luftkvalitetssensor som er tilkoblet et LoRa-nettverk, og en temperatursensor som sender data over 4G-nettet, så kan alle disse sensorene sende data til samme IoT-plattform. Så da samles dataene i et sted, i en plattform, og på en sikker måte. Så dataene fra sensorene de lagres da i MIC, og så kan de vises umiddelbart i et sånt innebygd dashboard vi har utviklet. Da får du tilgang til dataene med en gang. Men så er det jo sånn at ofte så ønsker man å utvikle noe mer kundespesifikke løsninger. Så selvfølgelig kommer denne plattformen med standard API-er for å kunne hente lagrede data, enten i sanntid eller historiske. Og så kan man presentere det i kundespesifikke applikasjoner. Enten i egne dashboard eller også i bedriftens egne, for eksempel driftssystemet, hvis det er ønskelig. Kombinert med andre data fra andre kilder. Så oppsummert, denne plattformen kan støtte utallige typer deviser. Og her er vi faktisk i gang med å bygge opp et økosystem med hardware-partnere som støtter Managed IoT Cloud. Jon Petter var jo litt inne på det. Den er også uavhengig av underliggende konnektivitetsbærer, og du trenger da faktisk ikke å være konnektivitetskunde i Telenor for å ta i bruk MIC. Så hva trengs?
Altså, mange ønsker å drifte og utvikle egne skyplattformer for sensorikkcell, og det er jo naturlig. Og det finnes jo et hav av muligheter der ute for å gjøre det. Skytjenesteleverandører som Microsoft Azure, Amazon Web Services og Google Cloud har jo allerede open source byggeklosser for IoT, som gjør det mulig for bedrifter å utvikle sine egne IoT-plattformer ved å sette sammen disse til en fullverdig tjeneste. Også basert på en analyse av Gartner, så bruker IoT-plattformutviklere i snitt ett år for å utvikle en skyplattform for kommersiell lansering, og ytterligere tre år for skalering. Dette er jo en stor investering som må tas upfront, og i snitt så koster dette her 25-50 millioner kroner å utvikle. Men ikke minst da, så må man jo kontinuerlig drifte og vedlikeholde og utvikle plattformen videre for sine kunder i etterkant. Og det også koster en del i forhold til driftskostnader. Og det er akkurat dette her Telenor har gjort. Vi har tatt denne investeringen, og vi har utviklet Managed IT Cloud basert på Amazon Web Services. Disse Amazon Web Services er satt sammen av våre IT-arkitekter til en fleksibel, pålitelig og skalerbar, og ikke minst sikker skyplattform for IoT, og dette skal jeg komme litt tilbake til også etterpå. Det som er viktig, det er at vi har laget et topplag som gjør at denne plattformen kan tas i bruk nå umiddelbart i dag. Og som jeg tidligere sa, så har vi utviklet et innebygd dashboard. Dette er generisk og enkelt å ta i bruk. Du trenger bare å konfigurere det, så med en gang du har data fra sensoren lagret i plattformen, så kan dette vises i dette dashboardet basert på ulike views. Og dere skal få se en liten video av dette etterpå, så da får dere et godt eksempel på hvordan dette ser ut. Men for å utvikle kundespesifikke løsninger, så tilbyr vi da standard-API-er, slik at man kan integrere informasjon i tredjepartssystemer eller apper. Så Tuva vil også vise dere senere hvordan dette er gjort i praksis. Vi har også forenklet prismodellen. Amazon Web Services tar typisk betalt for hver av disse tjenestene. Et øre her og en krone der. Denne modellen har vi forenklet slik at du kan ha en forutsigbar kostnad med to kostnadselementer. En månedspris for bruk av tjenester og en månedspris for oppkoblede enheter. Og det vil si at du kun betaler for det du bruker samtidig som dette er skalerbart for ditt volum. Og så er det tre ord jeg ønsker at dere skal huske når det gjelder Managed IT Cloud. Sikkerhet, pålitelighet og skalerbarhet. Først sikkerhet. I dag, som kanskje dere kjenner til, så sender jo millioner av ting og sensorer data ut på det åpne internett, og gjerne ukryptert og ofte tilgjengelig, og da blir jo denne dataen tilgjengelig egentlig for alle. Sikkerhet, det er en naturlig del av MIC. Med MIC så får du en sikker oppkobling fra sensor til sky, og data er sikkert håndtert både i overføringen og selvfølgelig på plattformen. MIC er også selvsagt GDPR compliant og en multikundeløsning med fullstendig separasjon av kundedataene. Og eier av en MIC-instans, som vi kaller det, eier også dataene. AWS, når det gjelder pålitelighet, så Amazon Web Services har høy tilgjengelighet og tre datasenter per region for redundans. I tillegg så overvåkes og driftes MIC av vårt utmerkete Operations Center 24-7. Og de håndterer også backup og gjenoppretning hvis noe uønsket skulle skje. Og basert på kunder og partners behov så utvikler vi plattformen kontinuerlig. Vi ønsker å utvikle plattformen til å være state of the art IoT-plattform. Så faktisk så releaser vi en ny versjon av plattformen cirka en gang i måneden med ny funksjonalitet. Skalerbarhet.
Vi bruker jo da Amazon Web Services sin globale infrastruktur, og det gjør at du kan starte med å koble til en sensor i dag, men du kan skalere opp til flere millioner hvis du ønsker det. Så det er jo ingen grense egentlig på hvor mange enheter du kan koble til plattformen. Og som jeg nevnte i sted, så er jo Mikk også skalerbar på pris, og så du betaler kun for det du kobler til. Og dette er jo da skalerbart i tråd med, ofte i tråd med egen forretningsmodell. Så, oppsummert, jeg vil si at Mikk minimerer time to market for kunden, ved at man slipper å bygge opp egen infrastruktur. I tillegg så reduserer Mikk kost, du slipper å ta investeringer på forhånd, og skyplattformen kan tas i bruk i dag umiddelbart, og du betaler jo kun for det du bruker. Og ikke minst ved å ta i bruk Mikk er sikkerhet, pålitelighet og skalerbarhet ivaretatt for deg av Telenor. Så nå skal vi få noen kundeopplevelser. Tuva skal presentere dette. Men først skal hun i en kort video forklare deg hvordan du enkelt kan ta i bruk Mikk og vårt innebygde app vårt. Snu film! Hi, I'm Tuva from Telenor. Today I'm going to show you some highlights and concepts of our managed IoT cloud platform. The Managed IoT Cloud Platform, or MIC as we call it, is built up by domains in a tree structure. This means that a root user has access to the domains below, but a user in the below domains does not have access upwards. Things in MIC are organized by thing types. Thing types are groups of things that share the same resources. A resource is typically a sensor reading, such as temperature. If you have 100 sensors, that report on temperature and humidity, it's beneficial to register these as the same thing type. In the thing type, you can also configure communication settings such as uplink and downlink transformation that are shared across the things belonging to a thing type. Thing types are found in the left-hand panel. When you add things to a thing type, you have to decide what kind of protocol the thing is communicating by, and give the thing a name, a description, and also attach it to the same domain as the thing type is created. The things belonging to a thing type are visible in a list on the thing type dashboard. Now I'm going to show you how you can create rules for your things on the MIC platforms. Rules are found under settings. You pick the thing type you want to create a rule for. Domain and the thing. Next, you set up the rule. We want to get a notification if the temperature rises above 25 degrees. We only want one notification if the temperature rises. The action that we want is an email. So we send an email once this happens. The rule is now active and will send an email in addition to a notification if the value of the temperature sent from the thing rises above 25. The well-documented APIs is one of the things that makes MIC special because it makes it easy for you to draw data out of MIC and integrate it with your systems or build applications for web or smartphones. These are just some of the features of the MIC platform. It's fully customizable with endless possibilities. Check it out for yourself and create a test user account through the Start IoT portal. Ok, hei. Håper at den filmen ga dere et lite innblikk i hvordan MIC ser ut og fungerer. Det er enormt mye funksjonalitet man kan ta i bruk, men veldig lite som trengs for å komme opp og gå første gangen. Nå tenkte jeg å presentere tre ganske forskjellige use case, der partnere og kunder av oss har bygget verdiøkende løsninger på toppen av Managed IoT Cloud. Det første case jeg skal presentere, det er innen bygg og anlegg, og er utviklet av DASA Control Systems.
De et svensk selskap som leverer kontrollsystemer og tjenester for tunge maskiner til et globalt marked. Med Telenor Managed IoT Cloud så har de utviklet et system som de kaller DASA Drive Insight. Dette brukes for å analysere og optimalisere hele flåter med maskiner og kjøretøy. DASA Drive Insight leverer funksjoner for flåteadministrasjon, optimalisering av maskinbruk og produksjon for å forutse feil og fjernstyre problemløsning og service. Alt dette med MIC som motor i bunnen. I tillegg så overvåker de kjerneparametere som drivstofforbruk og last på alle maskinene. Det gir grunnlag for optimalisering av maskinbruk og også arbeidskraft og effektivisering av rett og slett hele produksjonslinjer. Og fordi de har bygget sin tjeneste på toppen av Telenor MIC, så har de en dynamisk plattform som enkelt kan endres og skreddersys til kundenes spesifikke behov. Det neste case jeg har lyst til å presentere innen industri og vann og avløp. Dette laget av et firma som heter Pipelife. De produserer rør og rørdeler i forskjellige materialer på flere lokasjoner i Norge og leverer varer til kunder over hele verden. Pipelife bruker MIC i et innovasjonsprosjekt som heter Smart Water Services, hvor de sammen med en device-leverandør som heter ASD og Telenor tester ut flere use case i sammenheng med vann. For å kunne gjennomføre prosjektet så var det flere ting Pipelife trengte. De trengte blant annet sikker konnektivitet fra sensor til sky. De trengte en dynamisk plattform for å lære og designe og analysere målingene. Og de trengte dekning på krevende steder, slik som under bakken, i dalfører og steder der det ikke er tilgang på strøm. Dette kunne Telenor levere ved hjelp av våre SIM-kort og Managed IoT Cloud og vårt IoT-nettverk Narrowband IoT, eller NB-IoT som det heter på kort. Jeg vil nå vise frem tre allerede vellykkede implementasjoner fra Pipelives innovasjonsprosjekt. Det første handler om digital overvåkning og preventivt vedlikehold. I dette tilfellet så har Pipelife installert en sensordevice på en avsidesliggende vannpumpestasjon for å måle et par forskjellige punkter og rapportere nivåer og temperaturer til MIC. Før denne installasjonen var på plass, så måtte personell fra kommunen reise ut til denne stasjonen 3 ganger i uken for å sjekke at alt var ok, rett og slett. Men med det enkle oppsettet med dashbord og varsler i MIC, så sparer kommunen disse turene og hele 6 timer arbeidskraft hver uke, helt fra implementasjonen ble laget. Det neste eksempelet handler om overløp og fremmedvann. Egenutviklede sensorer nede i kummer og avløpssystem gjør det mulig å overvåke nivå på vannet og kunne varsle og avverge situasjoner før de blir kritiske. På samme måte fungerer det siste eksempelet fra Pipelife. Det er et perfekt eksempel på at store og dyre problemer kan ha en relativt enkel løsning. I samarbeid med Statens vegvesen så har Pipelife installert en sensor som måler vannnivået i en bekk før den går gjennom et rør under en trafikkert vei. Røret er dekket av et gitter som skal forhindre at kvister og blader og søppel skal tette røret. Men det hender allikevel at dette gitteret i seg selv blir tettet. Dette fører til at vannnivåene stiger, og bekken oversvømmer veien ovenfor. Ved å overvåke vannnivåene i MIC og sende ut en melding hvis de øker raskt eller beveger seg over en gitt grense, så kan vedlikeholdspersonell rykke ut og rydde risten før oversvømmelsen faktisk skjer. Dette fikk de testet ut allerede samme døgn som sensoren var installert. Og på grunn av varslingen fra MIC, så kunne man unngå en oversvømmet og stengt vei midt i morgenrushet. Så det siste caset dere skal få se her i dag innen mobility, og handler om connected scooters i Thailand. Der har vår partner Apphuset, i samarbeid med Detac, som Telenor i Thailand, bygget en app for utleie av elektriske kjøretøy med MIC i bunnen.
Her ser dere et glimrende eksempel på hvordan et IoT-økosystem kan spille sammen. Vi har en hardware-leverandør som lager selve devicen, sender sikkert og pålitelig via Telenor sitt cellulære nettverk til MIC, og derfra så kan app-huset koble seg på via våre API-er og lage avanserte brukerapplikasjoner på toppen. Vi skjønner at å bestemme seg for hva slags løsning man skal velge innenfor IoT-plattform er vanskelig. Derfor ønsker vi å tilby dere en smakebit på hva MIC er og hvordan dere kan komme i gang gjennom det vi kaller for Start IoT. Her kan dere bestille test-sim-kort, få testbrukere i MIC og lese enkle brukerveiledninger og kodeeksempler for å komme opp med en prototype. Vi har også tilgjengeliggjort noen devkits og prototypingsplattformer, blant annet av denne Thingy 91 fra Nordic Semiconductor, som du kan vinne ved å svare på spørsmålet som kommer nå. Vi trekker en vinner blant de som svarer riktig, og vedkommende vil bli kontaktet på mail. Så spørsmålet er da, hvor lang tid estimerer Gartner det tar å bygge og skalere en IoT-plattform basert på standard skyinfrastruktur? Da er alternativene 1 år til lansering og 3 år for skalering, fra noen få måneder til et par år, eller 3 år til lansering og 1 år for skalering. Håper jeg dere har et svar å komme med, så skal vi få se hvordan dere har svart etter hvert. Som sagt vil jo da en av de som har svart riktig bli kontaktet og vinne en Thingy 91 prototypingsplattform fra Nordic Semiconductor, som Jon Petter presenterte til å begynne med. Da ser vi at mange av dere har svart riktig. Det er jo veldig bra. Da gleder vi oss til å plukke ut en og sende premien i posten. Har du lyst til å runde av, Jon Petter? Helt klart. Spennende å se de ulike svaralternativene, men ikke minst at det var såpass mange som hadde fulgt med såpass detaljert. Vi kommer til å trekke en vinner som blir kontaktet på e-post senere i dag. Og videre, hvis dere, vi håper selvfølgelig at, at dette har vært et webinar som har opplyst litt mer om hva vi i Telenor jobber med hver eneste dag på IoT, men ikke minst hvordan vi skal hjelpe dere som kunder, men også hvordan vi tar i bruk våre partnere til å hjelpe våre kunder. Ønsker dere å ta kontakt med oss for å vite mer om MIC, men også mer om hva våre partnere kan tilby, så kan dere bruke vår startiot at telenor.com. Ellers så kommer vi også etter webinaret til å sende ut en mail der du også vil få informasjon om hvor du kan ta kontakt for å bli bedre kjent med både oss, men også våre produkter og tjenester. Så avslutningsvis så vil vi selvfølgelig takke for at så mange deltok i dag. Vi kommer også til å ha en rekke ulike webinarer fremover når de omhandler IoT. Og vi tar gjerne innspill på temaer som dere ønsker også at vi skal ha på webinar fremover. Vi kommer også til å ha ulike webinarer der vi presenterer våre partnere, men også ulike kundecaser og hva vi klarer å få til sammen. Så med det så ønsker jeg å takke for oss i Telenor og ønske dere en riktig fin dag videre.